Noen ganger kan det være at du har tastet inn disse koordinatene for eksempel i GeoGebra, og da får 6 punkter i grafikkfeltet ditt. Men som vi kan se nå, så er det bare B, C, D og E som vises. Vi mangler derfor A og F. Det kan da være hensiktsmessig å vite hvordan du skal flytte grafikkfeltet, slik at du får fram all den nyttige informasjonen. Går du opp og tar tak i den siste menyen, og velger da Flytt grafikkfelt, har du muligheten til å ta tak i hvor som helst på grafikkfeltet, og flytte slik at du kan finne all informasjonen du er ute etter. Dette er jo sentralt når du skal levere oppgaver, for da må du passe på at du får med alt som er da med i oppgaven, og som kan hjelpe deg å finne svaret. Dette er da slik du da kan flytte grafikkfeltet, slik at du kan da finne all nyttig informasjon.